Hjertelig velkommen til en ny video! I dag så skal jeg faktisk ha en Halloween-video, og dette er et kurs som du kan gjøre som er inspirert av Snapchat. Jeg er ikke noen person som er så veldig flink til å finne på ideer, så det at Snapchat hjelper meg litt der, det er egentlig bare fordi at jeg er veldig ukreativ. Så jeg skal lage først regnstyret. Så denne videoen er i samarbeid med Party King, eller partykungen.se. Så de har sendt meg, eller jeg har valgt ut noen produkter som jeg trengte til de her sminkene. Og jeg skal bare si at selv om denne videoen er sponset, så hadde jeg kjøpt det samme uansett. Det er bare en fordel at jeg får det. Og vi får se om det blir en liten vri. Jeg har ikke bestemt meg helt ennå, men nå har jeg bare tatt på basen, altså concealer og foundation og øynbryn. Jeg har liksom tatt et bilde av meg selv med det filteret. Så vi kan starte med å bronse opp litt, fordi regnstyr, jeg føler, det blir ikke helt liksom Snapchat, men det blir veldig inspirert. Chanel Soleil Tandy Chanel, og bare varme masse opp her, rundt her. Ok, så da skal vi lage den hvite munnen rundt her. Og da har jeg bestilt meg face painting. Så jeg vet ikke hva jeg driver med, men nå skal jeg bare lage munnen og se om det... Og bare blender jeg litt ut sånn at det skal bli litt mer, hva skal jeg si? Ser ut som at det faktisk er hvitt da. Da bare tar jeg en sånn beauty blender og bare... Ja, og så skal jeg ta nesa. Jeg har bestilt med meg hjem en sånn scenario classic face. Paint. Jeg tar først en eyeliner og liner, og så tar jeg og fyller inn med den svarte etterpå. Og så har jeg liksom Snapchat-filter sånne oransje steder i ansiktet, så da har jeg til scenario-maling. Så bare bruker jeg først liksom en kost, og så blender etterpå. Den her var litt for hard, så jeg bare sprayer litt Fix Plus oppi, om det... Eller på kosten, kanskje. Så jeg har en til... Sånn måling, og denne her er fargen orange, så jeg kan blande litt. Og så har den jo litt sånn her. Den svarte har litt sånn, det er liksom litt sånn skygger under her. Det blir litt sånn skygger. Så har jeg ta en hvit øynskygge, så bare legger jeg det der hvor jeg har hvite. For å sette det hvite. Og nå så skal vi lage de hvite flekkene oppi her. Ja, de blir litt store, men det får bare... Bare tar jeg beautyblender for at det skal blende seg litt inn i huden. Nei, frisøren, det får bare gå. Så det neste jeg gjør da, det er å ta og sminke øynene. Det jeg gjør da, det er at jeg tar litt sånn varme rød-oransje farger og legger i globalen. Det er litt sånn enkelt. Og så tar jeg en eyeliner og tegner sånn liner som går sånn inn. I øyet, liksom. Så har de sånn, to sånne vingegreier på øyet. Jeg vet ikke helt hva mer jeg får til enn det her. Dette var en veldig lett en, men samtidig så var den litt krevende. Og så har jeg noen ører. De her er ikke oransje. Men det er noen katteører. Så dette var liksom det basic-et. Dette var liksom det som var selve sminka på regnstyret på Snapchat. Jeg synes det ser litt ut som et regnstyr og litt ikke. Ok, så jeg vet ikke hvordan jeg skal få til det her. Jeg skal prøve. Jeg skal få det her til å bli en zombie-regnstyr. Jeg har litt liquid latex her. Da skal jeg bare prøve å få det her til. Jeg vet ikke hvordan det her går, men jeg skal prøve å få til litt sår og sånn, så... Ok, så nå har jeg gjort det sånn på halsene, for jeg skal ha sånn der at den har blitt liksom kuttet i, ja. Så nå skal jeg bare ta foundation og legge over her, for her er det tørka. Og så nå kommer liksom noe av det morsomste, og det er det å rive opp det her såret, for å se om det går. Sånn. Da skal jeg ta den svarte malingen igjen og tegne inni her. Det ser veldig urealistisk når jeg skal ha rødt inni her, og jeg har ikke noe rød øynskygge, så da bare tar jeg litt leppestift. Det er liksom veldig mørk farge da. Og så rundt såret, så pleier det å være veldig sånn rødt, rødt og lilla og litt sånn her, ikke sant? Så da tar jeg først rødt, tar jeg litt mørkere rødt, legger liksom litt nærmere såret. Her er litt hint av lilla i seg. Så tar jeg litt brunt, akkurat litt sånn der hvor, ja. Og så lager jeg bare litt sånn dybde. Nå så skal jeg gå inn med litt svart. Så fikk jeg noe kult. Det er Fresh Scratch. Det her er at det er blod. Det her er veldig, og det her er veldig rødt. Det bare legger jeg inni her om det fungerer. Sånn.
Og så kommer jo det beste, og det er fake blod. Og det her har jeg kjøpt selv, og det her kjøpte jeg for, det her kjøpte jeg for lenge siden. Æsj! Er det noen Halloween-greier? Nei, jeg skal gå sånn på skolen i morgen. Fy faen, det er gedigen kvise som sprek. Nå så bare gjør jeg den her, og så kommer jeg tilbake, eller så bare speeder opp litt. Det ble egentlig denne vrien. Det ble en, først et regnstyr Snapchat-filter, og så ble det en zombie. Altså, jeg er ikke den flinkeste til å ha zombie... Eller, jeg har aldri gjort sånn her karaktersminke før, eller hva det heter for noe. Så, please be kind. Jeg håper virkelig dere likte denne videoen. Og hvis dere gjorde det, så gjerne gi noen thumbs up. Dette ble veldig messy, og jeg har blod langt ned i kløfta mi. Så jeg håper virkelig dere likte denne videoen. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!